Barn og unge bruker stadig mer tid på dataspill. Faktisk spiller så mye som en tredjedel av ungdommen dataspill hver dag. Mange spiller når de ikke har det bra ellers i livet, som en slags flukt fra virkeligheten. En del mennesker søker spenning i livet og får tilfredsstill dette gjennom å spille. Foreldrene kommer gjerne ikke på banen før det er for sent. Det er viktig å ta tak i dette tidlig for å få kontroll på barnas spillevaner og forebygge spillavhengighet. Det vi foreldre kan gjøre for å forhindre spillavhengighet, det er helt klart å engasjere oss i det barna driver på med når de er hjemme. Jeg tror det er viktig at man innfører tydelige og klare regler for hvor ofte barna får spille, og ikke minst hvor lenge de får lov til å holde på å spille. Ifølge forskere er det familier med dårlig råd, foreldre med liten kontroll og innsyn i barnas liv, mye krangel, samt problemer på skolen som er kjennetegn ved dem som sliter med avhengighet av dataspill. Nei, jeg tror jo forskerne helt klart er inne på nå at barn i dag bruker mye, mye tid på spill, og at det er med på å skape spillavhengighet, og at barna av den grad blir ensomme. Men skolegang er jo også en viktig arena for at barn sosialiserer, så når man da bare sitter hjemme og spiller og ikke bruker noe tid på venner, så er det helt klart uheldig. Jeg husker jo med meg selv da jeg vokste opp på 80-tallet, det er ganske lenge siden, så var det jo perioder hvor jeg var så glad i enkelte spill at lekser kom kanskje litt i skyggen. Men det er, jeg mener det er, jeg skal ikke si det er greit, men i perioder så vil det gjelde ganske mange. At man i kortere perioder, kanskje på en uke eller to, så er man veldig opptatt av noe annet på fritiden enn kanskje skole. Og hvis det er tilfelle, hvis det er bare av og til, så er det jo ikke noe stort problem. Jeg mener at spillavhengighet egentlig er en form for virkelighetsflukt, og det egentlig er et symptom på et dypere psykologisk problem. Og det er personer som sliter sosialt og faller utenfor samfunnet, som oftest er de som sliter av avhengighet. Og det vi må gjøre er å forebygge dette hos deg, og ha en tett oppfølging. Dette er den eneste måten vi kan få slutt på avhengighet. Veldig mange tror jeg har en sånn oppfatning av at de to tingene, altså det å være glad i spill og det å være avhengig av spill, er det samme. Jeg tror alle som spiller kjenner seg ikke igjen i den beskrivelsen. Det er veldig mange som er glad i å spille, og det er tidkrevende hvis du først får et spill du liker veldig godt. Men jeg mener det er fullt sammenlignbart med alle andre medier. Jeg har spilt World of Warcraft i snart over 2 år. Og det har aldri gått ut av mitt sosiale liv eller skolen. Det er slik jeg er det for de fleste. Hvis du spiller så mye, hvis du er så opptatt av spill at du ikke bryr deg om skolen, så har du, da er det jo per definisjon har du et problem. Fordi skole er jo viktig, man må prioritere skole. Men det skal ganske mye til før man kommer dit, altså. Da snakker vi om å sitte og spille fra man kommer hjem fra skolen til man stuper i seng klokka 2 på natta og så videre. Så det er ikke mange som har det sånn.